Nergata. Ja, velkommen sammen til den første episoden av Nerdskole. Vi skal ta en titt på spillet Terraria, og jeg har tenkt å lære dere i dag hvordan dere lager et NPC-hus. NPC er de her figurene som man ikke styrer selv, men det er spillet selv som styrer dem. Som vi ser her, så har jeg allerede startet med å samle litt ved. Ved er egentlig ganske essensielt i starten av Terraria. Så det første du vil gjøre, er å prøve å få en flate overflate der du kan lage ditt første hus. Du kan jo også lage den andre plassen, men det velger man selv. Jeg har litt OCD, så jeg vil gjerne legge ned gulvet mitt. Det er derfor jeg gjør det. Dette er absolutt ikke nødvendig. Som man ser da, så bygger vi først et hus bestående av tre vegger, eller blokket. Og så må man plassere to fakler, altså NPC-en må ha en lyskilde. Det neste vi gjør er å ta en workbench. En workbench, der trenger du 10 wood for å lage. Workbenchen fungerer også som et bord, det er viktig å merke seg. Og ved å stå opp med workbenchen så kan man lage wooden walls. En wood wall lages av en wood blokke. Neste steg blir nå å fylle igjen hele huset, sånn at hele bakgrunnen av huset er av tre. Når man har gjort det, så må man lage en dør. Når du har plassert bordet og stolen, så vil NPC-en anta det her som et tomt hus. Det er ingen som bor her. Når NPC-en føler seg trua, eller det blir mørkt, eller lignende, så vil de gå gjennom døra og inn i huset. Så NPC-en godtar det som et hus når han klarer å åpne døra selv. Det første huset du lager vil alltid gå til guiden. Og så må man lage flere hus etter det. Mitt navn er Tore Svold, ta en titt på Nerdgata for mer informasjon, og håper jeg ser deg igjen på neste episode av Nerdskolen, der vi skal se på syke søstre. Ha det fint!